Plutselig hørtes musikk. Heroldene blåste i de store gulltrompetene, og et festlig opptog marsjerte inn i salen. Forrest gikk en liten pasje med julestjernen som lå på en pute av gull og silke. Så kom musikanten, og etter dem selveste kongen med heksens datter. Hun var kledd i purpurkåpe med hermelin og hadde gullkrone på hodet, for alle trodde hun var den virkelige prinsesse Gulltopp. Naturligvis var greven og heksen med også, og ikke å forglemme Ole og Petrine i sin beste stas. Da kongen hadde tatt plass på tronen sammen med den falske prinsessen, spurte han greven hva han ønsket seg i belønning for å ha funnet julestjernen og Gulltopp. Greven bukket. Ja, jeg ønsker ikke annet. Ja, ikke annet enn at deres majestet straks undertegner et dokument. Ja, jeg har det her, dette dokumentet, hvor det står at kongen anerkjenner prinsessen der som sitt rette barn, og at jeg allerede fra i dag av skal få være med og styre riket. Ja, det var kongen straks villig til, og grep fjærpennen for å sette navnetrekket sitt på det store pergamentet som greven rakte ham. Da hørtes plutselig fuglekvitter og sterke vingeslag mot vindusrutene, og før kongen rakk å skrive navnet sitt, sto Sonja foran ham. Sonja? Ropte hele hoffet forbauset. Men greven og heksen ble rasende. Sonja fortalte gråtende at hun hadde funnet julestjernen, men noen hadde stjålet den fra henne mens hun sov. Hun lyver, ropte greven. Det var jeg som fant stjernen. Ja, pappa, hun lyver, skrek den falske prinsessen. Det var greven som fant stjernen. Ja, men fy at du vil lyve slik, Sonja, sa kongen og så bebreidende på henne. Nei, jeg lyver ikke. Spør julemannen, skal du høre at jeg ikke har en eneste vissen gren på treet mitt, men på greven så er det visnet nesten alle sammen. Det er han som lyver. Jeg er uskyldig. Er det da ingen som kan hjelpe meg? Jo, vi vil hjelpe deg, kvitret det fra vinduet, og inn fløy fuglene. De fortalte kongen at Sonja var den riktige Gulltopp, og så fortalte de hva de hadde sett og hørt, både den gangen da barnet forsvant, og nå ute i skogen da julestjernen dalte ned til Sonja. Men kongen kunne ikke tro hva fuglene fortalte. Men se på stjernen da, konge, sa den største av fuglene. Den er sluknet fordi den er i en bedragers vold. En stjerne skal vel skinne, vet jeg. Kongen tok stjernen. Ja, så sannelig. Stjernen var virkelig sluknet. Det hadde han ikke lagt merke til før. Gi den til Sonja, så skal kongen få se noe annet, ropte fuglen. Kongen rakte stjernen til Sonja. Og se, straks strålte den i all sin glans. Kongen brøt ut i jubel. Ja, du er Gulltopp, min datter. I skinn av julestjernen kjenner jeg deg igjen. Grip bedragerne, ropte hoffet. Tok kappen og kronen fra heksens datter, og overleverte både henne og greven og heksen til vaktene. Kast forræderen i fengsel, befalte kongen. Og vaktene gjorde straks som kongen sa. Men Sonja fikk kåpen og gullkronen på, og trodde nesten hun drømte, da kongen tok henne kjærlig i armene sine og førte henne opp på tronen. Mitt barn! Oh, kjære, kjære far! Hoffet hilste henne med jubel og leverop. Musikken spilte opp, og det ble en glede som spurtes over 7 kongeriker. Men julestjernen steg strålende opp til himmelen igjen, og der vil du alltid finne den, hvis du bare gjør som Sonja og ber den oppriktig om å skinne for deg.